Velkommen tilbake til en ny video. Det var et nydelig lys her. Nå skal jeg fortelle deg en ting, for nå står jeg faktisk på badet. Altså badet vi har nede. Og det her tror jeg var min første dusj jeg har tatt her ever. Jeg vet ikke, det er nok noe med det at vi har vært vant til å bo på 50 kvadrat. Så nå når vi på en måte... Ja, underetasjen bruker vi bare som vaskerom, liksom. Så jeg har jo... vaskemaskinen og tørketrommel bak der, liksom. Men, så nå tok jeg faktisk min første dusj. Dette badet, jeg lurer på om kanskje jeg dusjet her en eller annen gang. Før Alexander flyttet til Oslo. Men, nei, det er sykt lenge siden nå. Og det er lenge siden jeg har vlogget, herregud. I dag så er det faktisk torsdag. Det er torsdag, og jeg skal en tur til Oslo. Jeg skal ikke ha med meg hun lille, altså nå er det jo to måneder nesten siden jeg har vært i Oslo. Og i dag så skal jeg innom vitaminvelkontoret, jeg skal trene med Kattis. Jeg skal ha på sånn møte med Reebok og skal ut og spise med Reebok. Så det blir en full dag i Oslo, da tenker jeg faktisk at nå som hun lille har blitt så stor, holdt Hepsi, og ganske krevende å ha med seg steder, for hun er jo på en måte ikke sånn som kan legges ned og så bare ligger hun der lenger. Hun er jo sånn som skal over alt og ikke gå litt på noe og sånn. Så i dag skal hun faktisk være hjemme. Så det blir også veldig deilig egentlig. Så jeg fikser meg barnepass til hun. Og så gleder jeg meg skikkelig til å dra til Oslo, for nå kjenner jeg at jeg trenger den der påfyllingsdosa i Oslo. Og så har jeg jo ikke vlogget på veldig lenge, og det har jo vært fordi at jeg føler at det har vært sykt irriterende å følge med på alt på en måte som, jeg føler på en måte alt som skjer nå dreier seg om alt som på en måte ikke er klart helt enda, og da synes jeg det er veldig irriterende bare. Men nå tenker jeg, hvis det ikke er Oslo, snakker vi ikke noe om det, og så prøver vi å få vlogg ut av det. Så det er planen i dag. Nå skal jeg bare... kle på meg egentlig, jeg skjønner ikke helt hvorfor jeg dusjet, for jeg skal egentlig bare trene i Oslo, men samtidig så orker jeg ikke, jeg måtte få dusje av det håret her, så da pakker vi herved siste vi trenger oppi baggen, treningsbag, alt mulig bag, og vi er så sinnssykt klare for å dra til Oslo. Da er vi i bilen her, så melder jeg til Kattis at jeg drar nå. Det tar cirka 2 timer, nå ser det ut som det begynner å regne. Jeg ser tilbake i tid på at jeg har hatt med meg hun lille til Oslo, altså 4 ganger i uka. Og tenker, hvordan i helsike fikk jeg det til? Så, jeg er veldig glad for at jeg nå skal kjøre alene. Nå kommer jeg på, er det cruisekontroll på denne bilen her? Adaptiv cruisekontroll, det kjører jeg med ekstremt mye når jeg kjører. Det ser ut som det skal være det, jeg er veldig spent på. Det er veldig rart for denne bilen her. Jeg har jo solgt denne bilen her til mamma når jeg jobbet på Bertelsen. Så jeg burde jo absolutt kunne denne bilen, men nå kjenner jeg det veldig lenge siden. Men jeg husker jo en del ting da. Ok, vi kjører til Oslo. Kjenner jeg er skikkelig gira, overgira, veldig klar. Gleder meg til å trene, gleder meg bare til å ha en full dag i Oslo. Så skal jeg høre på Storefri. Og så skal jeg kose meg. Vi snakkes i Oslo. Jeg har i hvert fall kommet frem til Oslo, jeg må pisse som faen. Nydelig kjøretur. Jeg får sånn skikkelig sånn påskefeeling. Jeg føler det er, altså det er 6 pluss grader, det er sol, det er smeltet snø, det er helt nydelig. Så jeg skal sette bilen på lading, og så skal jeg komme meg opp til vitaminvel. Sterk hud der. Postmann. Ha det. Jeg er selvfølgelig flink, for jeg har ikke vlogget på lenge. Jeg tror jeg må bare slutte å vlogge, for jeg blir forbannet hver dag for at jeg ikke har vlogget. Nei. Mener du det? Ja. Ja. Ok. Se her, jeg har funnet en, det er en sånn, det heter Strange Fruit Music. Det er masse sånne artige remixer.
Bruk kroppen. Det ble en hva ble det? Det ble alt mulig den økta der egentlig. Men det var deilig. Så det var litt sånn skytte seg bare for gjort nå. Ja. Så nå så skal vi til Reboot-kontoret. Er Villo? Villa Paradiso i nærheten der? Eller må vi? Jeg vet. Hun skrev jo et eller annet, og kanskje det ligger oppe i Trondheim der. Jeg vet ikke. Ja. Jeg vet at det ligger inne i sentrum. Ja. Vi skal i hvert fall på møte hos Reebok, og så skal vi ut og spise. Ja. Og så skal jeg hjem, eller kanskje jeg bare blir her. Blir her. Bare blir her. Neida. Jo da. Får se. Jeg skjønner ikke egentlig helt hvorfor vi stresser. Vi har egentlig veldig god tid. Men, så ja, vi skal til Oslo i dag. I dag er det søndag. Jeg gidder ikke fikk svaret. Jeg tar det etterpå, eller så tar vi meg lue. Lue tar jeg med. Så ja, vi skal til Oslo. Mai og Tommy. Hva vi skal til Oslo, det er veldig spennende selvfølgelig. Det kan vi snakke mer om senere. Her er det så kaldt nå. Og så... Ja, jeg kommer. Vi har fått låne bilen til svigerfar på Oldstar. Den er jækla digg å kjøre. Men jeg har ikke tid til å kjøre. Vi er jo alltid sånn som krangler om å kjøre, egentlig. Men jeg har ikke tid til å kjøre fordi jeg må jobbe. Så, sånn er det. Dette blir bra. Oslo kommer. Kjører han, og så trykker han litt på skjermen, og så sitter han sånn, og så tar han og stiller litt på speilen, og så sitter han sånn. Vet du hva jeg tror det er? Jeg tror det er det at du kjeder deg. Så du må ha noe som underholder deg, for du er veldig sånn skjerm, ikke sant? Du skal alltid se på TV, du skal alltid ha telefonen eller noe sånt. Når du kjører bil også, så må du liksom, ja, nei, hvor mye strøm bruker jeg nå? Skal vi si, skal vi stille inn litt sånn? Og så må man skal stille litt på brillene, og så skal du... Så driver han og tuter. Det er jo selvfølgelig, du skal ikke tute, men du vet at du kan få bot for det. Kjører Polestar i dag. Jeg skal kjøre hjem. Jo. Det er jækla fin bil, egentlig. Det er jo det er ikke Volvo som har Polestar. Datterselskapen Volvo, jeg tror det. Det har vært en veldig samme stil. Jeg tror det er motsatt. Og det er Volvo et datterselskap under Polestar. Her bodde vi før, inn der. For en fantastisk plass.
fall på vei hjem fra Oslo. Vi fortsatt kjærester. Fortsatt venner. Men vi barnløse. Jeg har faktisk lært meg at hver gang jeg gir hulle mat, så legger jeg. Hver gang jeg tar en skje, så kommer jeg alltid bort i maten, så jeg alltid skitten på albumen her. Ja, ja, sånn det. Vi, det en, nå husker jeg jo faen ikke hva jeg filmet i går. Jeg gleder meg ekstremt mye til å innta sofaen i dag, og få slappet litt, og få hentet meg litt inn, få redigert den vloggen her, fordi at nå, jeg har ikke oversikt over hvordan den her er. Men vi har jo vært i Oslo. Jeg husker ikke hva for noe mer jeg har gjort, men i hvert fall. Vi har vært i Oslo to ganger til og med, herregud. Men jeg sier tusen takk for at du så på. Jeg gleder meg til å fortsette dette vloggekjøret. Jeg har jo på en måte stoppet det litt opp, fordi at jeg synes det jæklig irriterende når det så mye som skjer bak kulissene som ikke kan fortelles, på en måte. Men samme det. Jeg fortsetter vloggingen, og så snakkes vi. Ja, så snakkes vi veldig snart. Tusen hjertelig takk for at du så på. Vi snakkes i neste video.